Ja, det ble noe temmelig grått i går da. Selv om det startet med brutt skydekke sånn som i dag. Og så bare lar du ha med reggen da, så har du lyst til å gå på karaoke. Men kan ikke gjøre det hvis det utrygt for reggen. Håper på blå himmel hele dagen.